Hvorfor sier han det? Hvorfor husker de måneder inn på vidda med sprengkull og sult som den fineste tida i livet? Det er fellesskapet. Mm. Alt de jobba som et lag. Alle bidro med det de kunne best. Som et lag. Iallfall min teori, da. Takk for i dag. Takk skal du ha. Det var hyggelig å møte dere. Må vel ha sin kaffe og brus, Fjalle? Fjalle? Dette har ikke på knappen, hæ? Ja, 8.48. 12 minutter før skjema, det er bra.